President. Som Høyre ofte påpeker, så det alt for mange mennesker som står utenfor arbeidslivet. Men det også veldig mange kronikere og funksjonshemmede som i arbeid. Ulempen med det jo at for mange som har en kronisk lidelse eller en funksjonshemming, så koster det mer enn for oss andre å komme seg fram og tilbake til jobb, for eksempel. Eller å være så frisk at man faktisk kan føle seg pigg nok til å dra på jobb hver eneste dag. Mange av dem har også opplevd at de har nærmest måttet karre seg inn i arbeidslivet, men de fornøyd med å være der, og de fornøyd med å kunne bidra og gjøre en innsats. Fram til nå, så har man kunnet trekke fra utgifter blant annet knyttet til transport fram og tilbake til jobb på skatten. Det blir det nå slutt på. Regjeringen sier at dette blir kompensert på andre måter, men ved siden av at skattefradraget blir borte, så vet vi også at det egenandeler, for eksempel innenfor kommunal sektor, som man må betale hvis man i jobb, men som man slipper når man ikke i jobb. Mitt spørsmål til statsråden derfor veldig konkret. Statsrådens departement har ansvar for arbeidsdeltagelsen i Norge. Har statsrådens departement konkret vurdert hvilken effekt på arbeidsdeltagelsen for kronikere og funksjonshemmede det vil ha å fjerne skattefradraget for sykdomsutgifter? Ja eller nei? Statsråd Hanne Inger Bjurstrøm. President, i likhet med det foregående spørsmål til Solheim, så jo også dette et spørsmål som i hovedsak ligger under finansministeren, men det konkrete spørsmålet knyttet til effektene for hvor mange som kommer ut i arbeid, det hører inn under meg. Og jeg kan med en gang si at man har ikke gjort en konkret vurdering av hva det konkret vil medføre. Og det har sin bakgrunn i at jeg deler ikke representantens antagelser om at dette samlet sett med det regjeringens opplegget vil bety at man får det vanskeligere med å komme i jobb. Bakgrunnen for det første at de endringene vi gjør når det gjelder fradraget for kronikere, så innebærer det en mer målrettet innsats. Det innebærer at vi overfører i stedet for å ha et fradrag, så bruker vi de samme midlene på de som trenger det mest. I dag det faktisk slik at det gir fradrag uavhengig av inntekt du har, og du kan da gi fradrag til folk med høy lønn. Nå målretter vi det første rekke knyttet til tannlegehelsen, til tilpassing av boliger, til Diabetesforbundets arbeid, og ikke minst til bilstønaden for gruppe 2-bil. På samme måte så øker vi altså da nå tilskuddet til arbeidsutdanningsreiser, sånn at det som ligger inne i budsjettet skal dekke alle kostnadene forutsatt for inneværende år. Så legger regjeringen ikke minst fram en jobbstrategi for funksjonshemmede, som målrettet for å få folk med funksjonshemninger inn i arbeid. Og vi legger, uten å bruke tiden min på det, men vi har klare målrettede tiltak for å få dem inn i arbeid. Blant annet så øker vi og har stor satsing på tilretteleggingstilskudd til arbeidsgivere. Samlet sett dette et budsjett som bra for å øke deltakelsen blant folk som står utenfor arbeid. Isaksen til oppfølg. President, nå spurte ikke jeg om resten av budsjettet som regjeringen har lagt fram på Arbeidsdepartementets felt, hvorav noe bra, og noe mindre bra, og noe veldig dårlig. Det jeg spurte om var konkret dette fradraget for sykdomsutgifter. For det en forskjell på de ordningene som regjeringen styrker og dette fradraget, og det at det spesielt gunstig fradraget for de som i jobb. Og da det bra at regjeringen legger fram en plan, i og for seg bra for å få funksjonshemmede inn i arbeid, men man må faktisk huske på også at det mange kronikere og funksjonshemmede som i jobb i dag. Og hva det de forteller? Jo, de forteller at hvis dette fradraget blir borte, så mener de at de risikerer da å måtte gå tilbake til utenforskapet, ut av arbeidslivet igjen. Så jeg vil igjen spørre statsråden, det ikke oppsiktsvekkende eller merkelig at et arbeidsdepartement ikke vurderer om et sånt forslag på statsbudsjettet påvirker arbeidslinja eller ikke? Statsråd Bjurstrøm. President, jeg mener at det udokumenterte påstander her nå om at dette har stor betydning, det å endre på dette fradraget, har stor betydning for deltakelse i arbeidslivet for disse gruppene. Vi må også huske at vi øker minstefradraget i skatten, som også betyr at de med lave inntekter kommer bedre ut av dette, de får en skattelette. Så det vi konkret gjør, å bruke et fradrag som vi har i dag, som
både brukerne og helse- og skattemyndighetene er enige om ikke fungerer bra, ikke fungerer målrettet, så gjør vi det om til en målrettet satsing knyttet til de områdene som særlig fradraget omfatter. Jeg gjentar ikke meg selv gjennom å si hvem det men dette er også en mer målrettet måte å bruke offentlige penger på, som vi samlet sett mener er bra, også i forhold til det totale bildet om å få folk i arbeid. Og jeg er faktisk uenig med representanten i at man ikke skal se på helheten i budsjettet, når man skal se på hvorvidt budsjettet som sådan bidrar til å få flere folk i arbeid.